Yes! Yes, of course, med sånn respons. Vi heter Subyda. Vi et relativt gammelt band med relativt lite produksjon inntil det siste året. Men nå har vi blitt flinke, vi lover. Så nå skal vi synge mange fine nattasanger for dere I kveld. Og da håper jeg alle sover søtt og ikke tenker på sånne fæle tanker, bare tenker på sånne engjørninger, Rosa. Og Christian. Okay, alle klare? Ja! Dette Regretful Sin! Yeah.